Da er det norsk politisk historie 1814 til 1905, kort fortalt. I 1814 så var jo Norge blitt et delvis selvstendig land, gått ut av union med Danmark og inn i personalunion med Sverige. Det vil si vi hadde felles konge med Sverige. Denne kongen het Karl den 13. I første omgang. Så ble det Karl Johan. Karl Johan han drev såkalt amalgasjonspolitikk. Det vil si at målet hans var å smelte Norge og Sverige sammen. Gjøre de tettere forbundet med hverandre. Og i praksis så innebar det at han forsøkte å svekke Stortinget, styrke kongemakten. Han forbød å feire 17. mai. Og i Norge så var man ikke så begeistret for de forsøkene, så man ser en grunnlovskonservatisme, dvs. Si at man liksom var opptatt av å bevare Grunnloven og Grunnlovens ord. Og man hadde vi ser eksempler på en begynnende 17. mai-feiring, og gjennombruddet for det kom jo i 1829. Norge var i 1814 og årene etter blitt et temmelig demokratisk land. Vi hadde folkesuverenitet og maktfordeling og borgerrettigheter som grunnleggende prinsipper for systemet vårt. Når det gjaldt stemmerett, som er jo et uttrykk for folkesuverenitet, da, så kan vi legge merke til at det var jo bare menn som hadde stemmerett, og det var ikke alle menn. I utgangspunktet så var det kun velstående menn over 25 år som hadde bodd minst 5 år i Norge, som hadde stemmerett. Det vil si ca. 40% av alle menn over 25. Så det var jo et stykke vei å gå. Og det er jo det dette lille foredraget handler delvis om, da. Hvordan Norge ble et mer demokratisk og enda mer selvstendig land. Hvis vi ser på sosiale og politiske trender i begynnelsen av 1800-tallet, i hvert fall, så, eller gjennom egentlig store deler av 1800-tallet, så er det noen begreper. Embetsmannsstaten er et viktig begrep. Det vil si at i utgangspunktet, på begynnelsen av 1800-tallet, så var det embetsmennene som dominerte det politiske livet i Norge. Embetsmenn, det var folk med embeter, f.eks. prester, offiserer, sorenskrivere, amtmenn, dommere, fogder. Folk i byråkratiet, i det militære, i kirkeforvaltningen. Mange av de hadde danske aner, kontakt videre sørover. Så det var på en måte en slags rest etter dansketida også, kan vi si. Ganske tidlig så ser vi at bøndene i Norge politiseres, altså blir politisk aktive. Noen stikkord der. I 1833, allerede da, så hadde vi bondeflertall på Stortinget. I 1837 så fikk vi formannskapslovene. De trådte i kraft i 1838. Da. Det var to lover som innebar større grad av selvstyre for lokale områder i Norge. Lokalpolitikk, altså. I 1865 så var det en som het Søren Jåbekk, som stiftet noe som het Bondevennene, som var en organisering av bøndene og deres merkesaker, da. Og en av merkesakene var minst mulig statlig forbruk. Mest mulig sparsommelighet. Det var de opptatt av, blant annet. Ueland, et annet navn på en fremstående bondepolitiker som satt da på Stortinget fra 1833 til 1869. Dette bare for å nevne at bøndene begynte å gjøre seg gjeldende som politisk kraft i Norge. Både Ueland og Jåbekk var for øvrig ivrige forkjempere for utvidelse av stemmeretten. Arbeiderklassen er også en klasse som vi skal legge merke til. Vokser sånn gradvis frem fra og med litt sånn midten av 1800-tallet, og da industrialiseringen kom til Norge for alvor. Så det ble også en kraft som ble viktig, men egentlig på litt lengre sikt. Ikke sånn i første omgang. Viktig tema i dette foredraget da er det første, parlamentarismens innføring. Det er det vi forbinder med året 1884, og nå skal vi se om vi kan få forklart det på en enkel måte. Vi har allerede snakket om at bøndene begynte å politiseres, og etter hvert så ble det en ganske sånn tydelig opposisjon på Stortinget.
Det var ikke bare bønder, også middelklassen fra byene, borgerskapet, de som ikke nødvendigvis var embetsmenn, men som kunne ha god utdanning, høytstående folk som bodde i byer. F.eks. denne karen her, Johan Sverdrup, han var jurist. Man fant hverandre, ulike grupperinger, i sin motstand mot det tradisjonelle maktsystemet som var på den tiden, altså embetsmannsstaten. I utgangspunktet så var det litt vanskelig å drive opposisjonspolitikk, fordi Stortinget møttes ikke så ofte. Bare noen måneder hvert tredje år, faktisk, i utgangspunktet. Så først i 1869 så fikk vi årlige storting, og da, først da det ble mulig å begynne å utvikle en mer systematisk opposisjonspolitikk. Det som skjedde, var at man ønsket større innsyn og kontroll med regjeringen. Regjeringen var jo på denne tiden kongens råd, og litt sånn løsrevet fra folkelig kontroll. Stortinget var jo nasjonalforsamlingen i Norge, folkevalgt forsamling, så det var jo forlengelsen av folket, på en måte. Så det å få kontroll med regjeringen ble et viktig spørsmål. Og det tok form av statsrådssaken. Det gikk ut på at Stortinget da foreslo som lovendring at statsrådene, dvs. Si de som satt i regjeringen, de heter jo da statsråder, medlemmene av regjeringen, at de skulle ha rett til å møte i Stortinget. Eller de skulle ha adgang til stortingsmøtene. Poenget var jo, det høres jo veldig hyggelig ut, men poenget var ikke minst da, som sagt, å få større kontroll med hva regjeringen egentlig foretok seg. Dette ble foreslått hele fire ganger. 1871, 1874, 1877 og 1880. Og hvorfor ble det foreslått så mange ganger? Jo, fordi kongen, som dere ser bildet her, han het Oscar den annen. Han var da svensk konge i Sverige og i Norge da. Han nedla veto hver gang. Så etter hvert så ble denne statsrådssaken, den ble til en vetostrid, fordi man lurte da på om kongen hadde rett til å nedlegge veto hver gang, og i den forbindelse hadde han absolutt veto, eller hadde han bare utsettende veto i grunnlovssaker. Så det ble en juridisk diskusjon. Absolutt veto betyr jo et absolutt nei. Det kan ikke omgjøres. Utsettende veto er et sånt foreløpig nei. Og det gjaldt grunnlovssaker. I 1880 da, så var dette forslaget foreslått for egentlig fjerde gang, men man pleier å si at det var tredje gang, fordi det første forslaget regnes ikke med, for da var det formulert på en litt annen måte. Så vi sier i 1880 så ble det foreslått for tredje gang, og kongen sa nei for tredje gang. Og da vedtok Stortinget 9.6.1880 med 74 mot 40 stemmer at man allikevel skulle innføre statsrådenes møter etter Grunnloven, fordi man mente da at kongen hadde ikke rett til å nedlegge absolutt veto den tredje gangen. Så nå var løpet kjørt for kongens del, mente Stortinget. Så man satte på en måte hardt mot hardt og sa nå skal det være møterett i Stortinget allikevel for statsrådene. Kongen og regjeringen nektet fortsatt å godkjenne, og da var spenningen på bristepunktet. Så hva skjedde da? Jo, da tenkte opposisjonen at man skulle gå jussens vei. Og sørge for å få opp flertall på Stortinget, sånn at man kunne stille regjeringen for riksrett. Konge og regjeringen. Og det var det man gjorde. I valget 1882 så fikk Venstre, da, som ble etter hvert navnet på opposisjonen på Stortinget, ennå ikke et parti i moderne forstand, men en slags sånn samling av opposisjonspolitikere. De fikk 60% av stemmene, så de dominerte da Stortinget. Og det vil si at de dominerte det som heter Odelstinget og Lagtinget. Noe man hadde i gamle dager. Det er avviklet nå, da. Man hadde det til ganske nylig. Og de spiller en rolle i forbindelse med denne riksretten. Riksrett er jo en sånn egen domstol som dømmer dommere og politikere. Odelstinget, de reiser riksrettstiltale. Lagtinget, de er med å dømme i riksretten. Så hvis du har flertall, både Odelstinget og Lagtinget, så har du jo da større sjanse for å få gjennom ditt syn på saken. Så det var det som skjedde.
Opposisjonen var sterke nok. De utfordret da regjering, konge. De reiste en riksrettstiltale mot da regjeringen Selmer, som regjeringen het. Det var regjeringssjefen het Selmer, det er bildet av han her. Anklagen gikk på at de hadde nektet å godkjenne vedtak om statsrådenes møterett. 27. februar ble, i 1884 så ble da Selmers regjering dømt på dette her, og de måtte da oppløse sin regjering, fratre sine embeter. Norge hadde da plutselig ingen regjering. Kong Oscar 2. Forsøkte å utnevne en ny regjering, men det fikk han ikke til. Stortinget hadde ikke tillit til den nye regjeringen. Og da, 1. juli 1884, så ga kongen etter, altså Oscar ga etter, sanksjonerte loven om statsrådenes møterett i Stortinget, og Sverdrup, lederen for opposisjonen, dannet ny regjering. Og det er dette vi kaller parlamentarisme. For dette handler om at regjeringen utgår fra Stortinget. Det er ikke kongen som bestemmer hvem som skal være i regjering, det er Stortinget som bestemmer det. Så det er en veldig klar forbindelse mellom Stortinget og regjering. Og regjeringen kan bare fungere som regjering så lenge den har Stortingets tillit. Så Stortinget kan i prinsippet kaste regjeringen gjennom mistillitsvotum, for eksempel. Så det er parlamentarismen, og sånn har vi hatt det da i Norge siden 1884. Det ble først innskrevet i grunnloven, vel å merke, da, i 2007. Så lenge var det bare en sedvane. Det var det. Neste tema, unionsoppløsningen 1905. Det var jo, nå var Norge blitt ja, enda litt mer demokratisk, kan vi si. Stemmeretten ble jo også utvidet i årene etter dette her, og sånn, allmenn stemmerett for menn var jo, ble innført i slutten av 1800-tallet, for kvinner i 1913. Men det var et, ja, et problem som gjenstod, i hvert fall et problem, og det var at Norge var jo fortsatt i union med Sverige. Og det var jo stort sett greit for Norge, bortsett fra det var særlig ett område hvor det var merkbart, og det var når det kom til utenrikspolitikk. Vent da, her står det noe annet på denne foilen, og det er at det var en generell nasjonalisme i årene etter 1884. 1884, altså parlamentarismens innføring, styrket nasjonalismen, og et uttrykk for det er flaggsaken, som gikk ut på at man ville bruke det norske flagget på særlig på skip i utenlandsk trafikk og sånn. Og det innførte man i 1889, og 1899 ble det innført endelig. Så det er et uttrykk for norsk nasjonalisme. Så tilbake til det jeg begynte å snakke om. Norge var jo da en sjøfartsnasjon på den tiden, og hadde stor aktivitet i utlandet. Men som jeg sa, vi styrte ikke vår egen utenrikspolitikk. Og helt konkret så ga det seg for eksempel det uttrykk at vi hadde ikke et eget konsulatvesen, det vil si kontorer i utlandet som kunne betjene norske interesser, praktiske spørsmål, for da for eksempel sjømenn i utenlandstjeneste. Så det manglet vi. Hvis det var et eller annet man trengte hjelp til utlandet, og det var norsk sjømann, så måtte du gå til et svensk kontor. Du hadde ikke et eget norsk kontor. Og det var et problem som man etter hvert kjente på mer og mer, og da ble det en sak som vi kaller konsulentstriden. Norske politikere presset på for å forsøke da å få opprettet et eget norsk konsulatvesen. Sverige motsatte seg det. Det var til og med krigstrusler. Så veldig mye frem tilbake. Men etter mye om og men, da, så i 1903 så ble man enig med Sverige da, om å oppløse det at man hadde felles konsuler, men på visse vilkår. Og så var det liksom uenighet om hvordan det skulle tolkes. Så igjen, mye frem og tilbake. I 1905 så vedtok det norske storting at vi skulle ha eget norsk konsulatvesen. Dette ligner litt på denne statsrådssaken. Man bare skjærer gjennom og vedtar noe på tross av hva konge og regjering, kongen var jo da svensk, måtte mene. Oscar 2. Igjen nektet å sanksjonere denne loven, men det var da tredje gang, det gikk, han gjorde det tre ganger, så da fikk den samme situasjonen som med statsrådssaken. Man mente at han hadde ikke rett til å gjøre dette tre ganger.
Og da fikk vi 7.6-vedtaket 1905, som i korthet går ut på at man fra norsk side mener nå at kongen har sluttet å fungere som norsk konge, og unionen dermed er oppløst, unionen med Sverige, altså. Så det er liksom spissfindig juridisk taktikkeri som skjedde der. Ligner litt på denne parlamentarismens innføring. Man gikk jussens vei for å få gjennom disse endringene. Så da var det sånn at man hadde på en måte meldt seg ut i unionen. Men Sverige hadde jo på en måte ikke godkjent dette ennå. Så du kan si det var ikke formelt i orden sånn 7.6.1905. Det måtte tas noen skritt til. Og et av de skrittene var at man måtte spørre folket i Norge om de var enige i at vi skulle gå ut av unionen med Sverige. Og da fikk man en folkeavstemning om det i august 1905. Og flertallet i Norge da mente ja. Det var vel å merke bare menn som fikk lov å stemme. Menn over 25. Så kom disse forhandlingene med Sverige, da, som heter Karlstad-forhandlingene, i august-september. Og da ble man enige om detaljene for unionsoppløsningen. Så det landet jo med, eller endte jo med at Sverige godkjente denne unionsoppløsningen i 26.10.1905. Så det da, fra da av så ble Norge formelt sett da en egen nasjon. Så var det et annet spørsmål som man måtte avklare, og det var hva slags styreform Norge skulle ha. Skulle vi være republikk, eller skulle vi være monarki, eller konstitusjonelt monarki? Det vil si, skulle vi ikke ha konge, altså republikk, eller skulle vi ha en konge? Det ble en folkeavstemning om det, og et flertall i Norge, ikke like stort flertall denne gangen, men allikevel et flertall, mente at vi skulle være et monarki, et konstitusjonelt monarki. Det betyr et land med konge, da, men hvor kongen må forholde seg til en konstitusjon, et statsapparat, en regjering og et storting, og domstoler. Så da ble det sånn, men vi hadde jo ikke noen konge i Norge på den tiden. Så det var ingen som gikk rundt i gaten og var sånn opplagt etterkommer etter Harald Hårfagre. Så man måtte importere en konge. Og da falt valget på denne, som dere ser avbildet her. Han het Karl. Han hadde med seg en liten tass som het Alexander. De byttet da navn når de kom til Norge, så de fikk navnet Håkon og Olav. Så dette her er Håkon den syvende ble han da. Og Olav den femte, som i tur og orden var da konger av Norge. Legg merke til at denne unionsoppløsningen med Sverige gikk fredelig for seg, og det har ulike årsaker. Det var blant annet fordi stormaktene rundt mente at dette var riktig. Så Sverige hadde ikke noe støtte å hente, f.eks. hos Storbritannia. Og det var jo ikke så stor økonomisk praktisk betydning for Sverige heller å liksom holde på Norge. Så det var kort fortalt.